spiller faktisk ikke noe dårligere enn de andre lagene. Ja, det spiller ingen rolle. Det var en oppåre. Hva sa han? Stort mål fortsatt. Ja, hvis du kommer over keeperen, hvis han står litt grann ute, så lopper de den over oss. Thank you.
Hun er så god. Hun er kjempegod. Ja, Gusse spiller veldig bra. Du ser litt dømme i dag. Håkon heter han. Yeah.